Gutta har bestemt seg for å ta en runde bowling før kampen. Se på Åsmundsen! Se på Åsmundsen! Se på Åsmundsen! Oi, oi, oi! Det det verste, det ikke bra å kunne det der, altså. Det ikke bra å kunne det greiene der. Vi har snakket om det i mange år. Hvis vi rykker opp til Tippeligaen, så skal vi feire med Vegastur. Det lot seg ikke gjøre i fjor, så nå ble det hele at vi markerte nedrykket med Vegastur. Vi sørget ikke over nedrykket, men vi feiret at vi har spilt i Tippeligaen i Mjøndalen. Ja, grus. Ja, altså, bro, jag spelar i min mun. Inte på grus. Jag blev häftig och jag bara... Men ska vi ta en klumse, eller? Taparen må rope et eller annet kult ut av vinduet. Klar? Dim? Ja! Nei, dere to var. Rommen her, vet du. Ikke prøv deg. Ja! Mats Hansen. I'm Mats Hansen, the sexy beast from Norway. Det går helt, helt fint for meg, jeg har sett. Så norsk ut av den. Ja, ta dit. Ja, ta dit. No. Hey! I'm the famous Mats Hansen, the beast from Norway! Get ready, Vegas! Fy faen, så pinlig! Ja! Vi må oppta bilder! Ja, ikke på Snap. På Snap. Det er en Norvegaost, helt ny. Nyåpnet. Den første skiva, den er vi gjennom, den kaster vi. Det er jævla flinke gutter, de trener godt, og de gjør alt det viktige. Men så er det innimellom som blir litt irritasjon rundt ting de kanskje ikke er like gode på. Nå begynner problemet. Hva gjør vi nå? Hvem sa Viti? Jeg har aldri skjært det. Ok. Da blir det en til, da. Nei. Nå er vi på god vei til det dere pleier å gjøre. Hvor skjer vi nå? Jeg tror vi skjønner poenget. Det som er poenget, Gemseth, er at dere bare fortsetter her. Helt dere nesten når til bordet. Så den jævla osten ser ut som en kan til slutt. Hvis brødskiva er liten, gutter, på tvers, her. Er brødskiva lang, på langs. Nå er Ulrik Arneberg på besøk hos lagleder Vegard Dokken. I kveld skal de se på fotballekstra, hvor Mats Hansen sitter i studio. Jo, når jeg skulle i fotballekstra, så satt jo Ulrik og Dokken hjemme. Vi hadde gjort noe tidligere også. De hadde spurt tidligere om jeg kunne hilse til dem når jeg var på TV, og det sa jeg, det går det ikke. Så sier de, kan du si et ord da? Ja, det får vi til. Så gjorde jeg det, så var det veldig gøy. Og når jeg da skulle fotballekstra, så ble vi enig om at jeg skulle få 20 ord av dem, som jeg skulle prøve å flette inn sømløst og naturlig i fotballekstra-studio, og det skal helst ikke bli noe snakk om det. Og dealen var jo at hvis jeg klarte 6 eller færre, så skulle jeg spandere middag på de to. Hvis jeg klarte 10 eller flere, så skulle de spandere middag på meg. Hvis vi kjører registerreim eller noe sånt. Registerreim. For da, det er liksom, det kan han, hvis han vet hva det er, så kan han få fletta det inn i at en eller annen spiller, et eller annet lag, er som en registerreim på bilen. Ja, men han vet ikke hva det er. Men han vet ikke hva det er. Han aner ikke hva det er. Så hvis han går for det, så kommer det til å bli helt malplassert. Og det er det. Vi mangler ett ord. Paradise Hotel skal vi ha med, for det er liksom det beste han vet. Snerik må med. Gluteus Maximus. Da er vi i mål. Da har vi 20 ord. Da tar vi bare bildet, og så sender vi. Ja. Velkommen til Fotball Ekstra. Jeg er Mats Hansen, og jeg skal lose dere trygt gjennom dagens sending. Det er et veldig godt forsøk, Mats. Er det? Men i dag så er det faktisk jeg som er programmet. Men du gjør ikke noe av hva som har gitt hvertfall meg flere... Fine shorts. Ja, det var ikke jeg som valgte den, da, for å si det sånn. Ja, det er kanskje litt overraskende. Men vi er jo Gluteus Maximus, om ikke annet. Jeg kommer Gluteus Maximus! Hører jeg da? Veldig, veldig trivelig. Det er klart, når det blir spurt sånn som nå, så må du vel også si... Vi kan ikke si at det er noe luser og tilbakestående. Tilbakestående, rett inn! Rett inn! Tinder og sitroma! Han kjørte det! Stopp! Stopp! Nei! Jeg synes det er fantastiske framover, og så er det litt snerk bakover til tidligere. Det er kaldsnerk. Kaldsnerk i dag! Opp 8 ord. Litt snerk i begynnelsen, men ellers har det vært jævlig bra. Kjør en kardang nå. Kardang! Fredrik Nietzsche. Jeg synes han gjør en usynlig jobb. Han er liksom den også, om ikke drivkraft, i hvert fall hvis Mark Jensen er motoren. Da. I Rosenborg-laget så har han en usynlig jobb om det er... Registerreimer eller kardangen. Ta han, altså. Balle! Det sitter bare og nikker. Det gikk egentlig over all forventning. Jeg tror jeg fikk en 12, 13, 14 ord. Hva
psykopat, altså. Han kjører... Første gang han med fotball ekstra. Første gang han sitter I studio fotball ekstra, så kjører han 10 sånne ord. Ja. Uten å I det hele tatt vilna. Godkjøttelert. Ja, vi får vel bare si gratulere med leveransen. Sosialt. Guttene sammen hele uka. Slapp av, du, da! Slapp av, du, da! Det kødd? Det har jeg ikke sett før nå. Har du gått I skoene her? Det kødd, ikke sant? Det veddemål. Nei, det der, nei! Det veddemål. Sånn går det hele tiden. Det ikke fyrer. Skal du ha på butikken, så tar du ikke. Nei, det ikke fyrene. Det ikke fyrene. Det ikke... Det dårlig. Nå bare slenger litt sånn til siden. Jeg har skapet tid. Mosko best. Svarte sko best. I de andre rommene utenom vårt, så jeg vet egentlig ikke helt, men jeg regner med at det er mer kvalitet I det rommet vi har, ja. Vi trenger tøysetyr. Mats Hansen, han gidder ikke å spille et spill hvis ikke det involverer en form for straff. Hvis vi skal spille kort, så synes jeg vi må ha en straff for å få spenning og nerve her. Jeg spilte kort her første gang jeg var med. Da var det Mats Hansen som lurte meg med på et sånt kortspill. Jeg hadde ikke spilt det før, så jeg tappte selvfølgelig. Fikk en straff, så ha et profilbilde på Facebook I en dag. Etter det har ikke giddet å spilt mer med de gutta der. De samarbeider og går mot de som nye. Hvis Stian tar det stikket her, ja. Så taper han. Det kortet der jeg spent på. Hvis han ikke tar det, så taper Stian. Ja, ok. Ja. Det hjerter. Erik sitter med det. Og det sju. Jeg legger min under der, fire min. Der. Der, Erik. Nei, du tatt det! Nei! Krudd! Han droppet! Ja, jeg har jo tre! Han droppet! Ja! Jeg måtte jo søke opp da, hva tørkesativ var på engelsk. For det var jeg usikker på. Close horse. Hva sa du? Close horse. Du har gjort research? Ja. Legg om sånn til skikkelig engelsk. Jeg kan prøve. Sånn at det blir enda morsommere for oss. Det sånn ordentlig. Ja. Det verste som kan skje at du driter deg ut. Hello? Oh, sorry. Is it England? Yeah. Oh, perfect. It's about some clothes horse. Clothes horse? De har ikke hørt om clothes horse. What are you, clothes horse? Yeah. Our team has... Has some damage on some clothes horse. Clothes horse? Clothes horse, the thing you dry your clothes on. I think where I can find it. Can I see? Okay, sorry. Where are you from in England? Manchester? Oh yeah, that's perfect. Okay, then I go. That's alright. Good luck. Rest of the trip. Yeah. Bye. Deilig. Skal du tørke skrær? Traff du, Kitty? Nei, jeg traff ikke. Nei. Nei. Jeg vet at du bor, Kitty. Hei, Kitty. Nei! Jeg hundrer ja. Kroner. Ja. Ja, da! Mats. Nei! Mats, Kitty, Erlend. Helvete. Her traff du? Jeg liker ikke måten han skriver bøter på, fordi jeg føler at de ekstra ute etter meg. Alle visste om det her utenfor meg! Hva punkt 9.4 I botreglementet? Hva det? Det at alle plikter holder seg oppdatert på beskjedet gitt på whiteboard til hver tid. Hæ? Det bare at du så jævlig dårlig til å treffe trenger. Jeg går med på 50. Du skal ta bot her, så du skal smile. Du skal bare si takk. Det du som lager øvelsene. Alt korrupsjon. Ja, alt korrupsjon. Jeg liker ikke hvordan han holder på. Jeg må nok I noen møter med han fremover.